Ya sé quién es, o sea, ¿cómo las dudas o algo? No. Ja, det kan godt hende det, altså. De leier inn så mye rarere fly at det aldri ser på. Så var det den overskjuten da. Skal du bevege deg ut snart? Nei, men det står at det er to. Er det to? Ja, det er to. Det er jo ikke en Thank you.
den er god. Nei. Nei. Jeg tror han pissed off, tenker jeg. Ja. Det var 10-15 minutter ekstra der.